bindingsenergi handler om den energien som skal til for at et nukleon skal kunne frigjøre seg fra en atomkjerne. Så her har vi så da et tenkt tilfelle med et energinivå lik minus 720 femte hjul. Og det innebærer jo at for at et nukleon skal da frigjøres og komme seg opp her, så kreves det en energi på 725. hjul, som da er energiforskjell herfra til der. Og når vi studerer bindingsenergien til ulike atomer, så ser vi at den er forskjellig. Og nå skal vi se på noen figurer som er veldig sentrale og litt kompliserte, så her må vi ta det litt rolig. Til venstre her så gis bindingsenergi per nukleon. Og det er oppgitt i såkalt pikojul. Piko det er 10 i minus 12. Og hvis vi da ser på teksten her, så står det at vi kan se på den totale bindingsenergien for en atomkjerne. Det er den energien som trengs for å frigjøre alle nukleonene. Sånn at vi står igjen med frie protoner og neutroner. Ok, hvis vi skal ta alle nukleonene, så ligger det i kortene at de tyngste atomkjernene, de vil ha en mye større total bindingsenergi, for de har mange flere nukleoner å frigjøre, enn de aller letteste. Men her på denne figuren så er det bindingsenergi per nukleon. Så man har da tatt denne totale bindingsenergien og delt på antall nukleoner, sånn at man får en gjennomsnittlig bindingsenergi. Og da ville det kanskje vært logisk å tenke at den skulle være noenlunde den samme for alle. Og hvis den var det, så hadde det bare blitt en sånn her rett strek bortover. Men så ser vi at det er ikke tilfellet. Bindingsenergien øker her i starten, så kommer han da hertil på jern, og så minker han igjen. Og så ser vi en annen pussig ting, for her borte så har man studert massen per nukleon, for det står M delt på A. Dere husker kanskje at A det var nukleontallet. Og dette her er i denne atommassenheten U. Så hvis vi, og jeg har tidligere sagt at hvis vi har for eksempel en heliumkjerne som har et nukleontall på 4, så vil det da ha en masse lik cirka 4 U. Fordi en heliumkjerne består av 2 protoner og 2 nøytroner, og 1 proton det har en atommasse på cirka 1 U, og det samme med nøytron. Men hvis vi da hadde hatt en heliumkjerne, som da hadde hatt en masse på 4 U, og så hadde vi delt på antall nukleoner, som er 4, da blir 4 U delt på 4 blir jo bare 1. Så poenget er at når man tar og deler på nukleontallet, så skulle du forvente da at atommassen til stoffene, den lå cirka på 1 U alle sammen. Så ser vi at han gjør ikke det. Han er høyere her i starten, så minsker han. Og så når han en sånn her bunn på jern, så øker han igjen. Så ser dere at disse to figurene her, de er omtrent like, men steilvendte. Og det som er kluet nå, og det vi skal forklare nå, det er det som på en måte ligger til grunn for at fusjonsprosesser skaper energi, og fisjonsprosesser skaper energi. For fusjon, det handler om at noe mindre går sammen til noe større. For eksempel på solen, så, altså det at en sol er en stjerne, det at solen er en stjerne, det er rett og slett at det skjer såkalte fusjonsprosesser i det indre av stjernen, der hydrogen går sammen og blir til helium. Og det er en prosess som frigjør energi, det vet vi, fordi at sol skinner. Og det dere kanskje ikke visste, det var det at hvis vi tar massen til disse hydrogenkjernene, og sammenligner det med massen til heliumkjernen som dannes, så vil dere se at massen til det nye stoffet, til helium, er mindre. Massen har gått tapt. Hvis vi studerer bindingsenergi, så vil vi se at bindingsenergien blir større.
det betyr jo i praksis at man har duttet lavere ned i denne såkalt energibrønn. Bindingsenergien er større, så da går vi lavere ned her. Og hva er det som skjer når vi går lavere ned i en energibrønn? Jo, det sendes ut energi. Dere husker jo det fra atomfysikken at når vi var i et høyt energinivå, og så sa Bohrs andre postulat at når vi går fra et høyt energinivå til et lavere, så sendes det ut energi. Og så snakket vi om i filmen om grunntilstander og ulike eksisterte tilstander, at en atomkjerne oppfører seg som en, på samme måte som i atomfysikken, ved at den har en grunntilstand og ulike eksisterte tilstander. Så altså, når vi opplever en høyere bindingsenergi, så betyr det at vi går dypere ned i energibrønn, sendes ut energi. Så det betyr jo da at hvis hydrogen går sammen og lager helium, og vi får større bindingsenergi, så blir det sendt ut energi. Og det vet jo vi, for det er jo det Sol gjør. Han driver å sende ut energi. Men det vi ikke, dere kanskje ikke har tenkt over, er at helium som blir dannet, den har mindre masse. Og det er nettopp det som forklarer at det blir sendt ut energi. For da kommer denne formelen til syne. E er lik MC i annen. For det dere skal se nå når dere skal drive oss og regne på kjernereaksjoner, det er det at den massen som da tilsynelatende går tapt når hydrogen blir til helium, den kan, vi kan ta masseforskjell, og så kan vi gange med lysfarten i annen, og da får vi mål på den energien som faktisk blir sendt ut på grunn av den reaksjonen som skjer. Så det egentlig som er budskapet her, det er jo det at når vi opplever en fusjonsprosess, eller en fisjonsprosess, så vil de nye produktene ha lavere masse, og denne masseforskjellen, den vil bli sendt ut som energi.